På Fridtjof Nansens plass i Norrlø Morgenstund er alt gjort klart for et forsøk på å bedre parkeringsforholdene i Oslo med parkometer. Ja, nytt er nytt og uvant. Men nå er klokka 8, og så får vi se hvorledes starten løper av. Her kommer de første inn. Fem øre for halvtimen, det er så greit så. Hvis bare 25-øringen er der. To timer er maksimum, og politiet kan klokka de også. Ja, så god plass har vi hittil bare drømt om.